Stian Blipp, gratulerer som programleder I nok en Idol-sesong. Hvordan har det vært hittil? Det har vært veldig gøy. En by ekstra I år. Det var veldig gøy. Vi var nettopp I Trondheim. Altså, da fikk jeg feeling, for vi hadde fire byer I år. Så vi fikk denne feelingen at vi ferdig med auditions allerede. Men så kom denne siste Oslo-auditionen som sånn «Hei, vi har jo Oslo!» Så ble alle glad. Vi får være en uke til sammen. For det er litt sånn leirskole-feeling, dette her. Man oppe I det, og så man med hverandre ganske mye, sant? Og jobber sammen hele dagen, og sånt, så man blir liksom glad I hverandre. Så man har ikke lyst til å dra fra hverandre når man ferdig. Alle, det jo mye sånn klaging på slutten, sånn at man litt sliten og var godt å komme hjem. Men når man kommer hjem, så savner man litt grann det å være her. Ja. Så det å være tilbake I det helt nydelig. Det som å møte alle de gamle klassekammeratene igjen. Hvordan ville du beskrevet en drømmedeltager I Idol? Drømmedeltager I Idol, det må være... Ok, drømmedeltager I Idol. Dette en person som kan synge absolutt alle sjangre, og kan altså morfe stemmen sin. Dette min drømmedeltager, sikkert ingen annen sin. Men som på en måte sånn, synger en ny sjanger hver eneste uke, med forskjellig stemme. En av dagen synger han rockmusikk. Country neste. Så synger han Ronan Keating med Ronan Keating Moves I neste. Han helt uforutsigbar, den deltageren. Han en slags transformer av sangere. Han kan alt. Han kan alle dance movesene. Gratulerer med ny leilighet. Du I ferd med å få deg samboer nå? Ja, jeg har lagt ut på nettet at jeg søker samboer. Og venter på napp. Men dere skal flytte sammen nå, eller du og kjæresten din? Uten tvil. Vi og kjæresten min skal nå flytte sammen. Har du bodd med en kjæreste før da? Aldri. Altså, jeg har så vidt bodd med venner. Og hvordan tror du det blir? Jeg tror det blir verre for hun å bo med meg enn for meg å bo med hun. Hvorfor det? Jeg vet ikke, jeg har liksom små tvangstanker med ting. Jeg ikke noe neat freak, men jeg må ha ting liksom... For eksempel hvis noe blir ryddet vekk, sant? Hvis systemene mine blir rokket ved, så kan jeg få helt fnatt, sant? Og jeg skal ha et elghode på veggen. Det det eneste jeg bestemmer for. Jeg skal ha et elghode på veggen. Allerede møtt litt motstand på det. Elghode på veggen. Det gjør meg litt urolig. For hvis jeg stopper ved elghode på veggen, hvor vi da på vei? Sant? Da kommer ikke Star Wars-figurene mine inn. Hva skjer? Skal de røde skinnputene vekk? Hvor ender det? Du har jo kjent Tone lenge. Har du merket noen forandring etter hun har blitt mor? Jeg har ikke snakket med henne nesten siden hun ble mor. Så nå det på en måte... Nå det første jeg ser til henne etter at hun har satt et liv inn til verden. Men jeg ser definitivt en glød der. Jeg ser noe I skjene som ikke har vært der før. Det en glede. En som frykter at hun kommer til å ta en slags morsrolle I produksjonen. At hun kommer til å på en måte være litt sånn sjefete med oss andre. Ikke spis det, Kurt. Ikke mer sjokolade I dag. Du vet hvordan magen din blir. At hun blir sånn bossy, sånn mamma etter. Det jeg blir redd for. Men tror du det kommer til å være mye ammepauser og sånn underveis? I så fall, hvordan kommer du til å takle det? Jeg kommer til å takle det veldig fint, for jeg kommer sikkert ikke til å ha noe mer å gjøre. Det det som så veldig deilig med det. Det kommer sikkert til å være mange bæsjebleier, mye gull på skulderen, mye gråting. Og jeg trenger ikke å gjøre noe med det. Det må stakkars kjæresten Markus gjøre. Og så må jeg selvfølgelig Tone amme den babyen av og til. Forhåpentligvis den babyen ikke har sånn kjempeappetitt, sånn at vi kommer oss gjennom dette her.